Ja, nå er dere sikkert veldig nysgjerrige på hva som skjedde med Harald og Gulltopp. Og det skal jeg fortelle deg nå. De var ført gjennom mørke, trange ganger i hytta. De kom ned i en ekkel, muggen og råtebefengt kjeller. Der Ørjan bandt Harald fast på en stol. Stå der borte, du Gulltopp. Skal jeg ta inn sakene til deg, sjef? Ja, ta inn sakene. Det var flott. Der kommer sakene, ja. Flott. Det er bare en ting jeg ikke skjønner, Ørjan. Hvordan i all verden kunne du regne med at vi skulle havne i hytta til en rik mann med så mye torturutstyr? Det er hytta mi, Harald. I alle år har jeg spinket og spart for å få råd til dette palasset i Nordland. En fylkeskommune i vekst. Men flyet, det styrtet. Fordi jeg hadde med meg mer enn 100 milliliter væske gjennom sikkerhetskontrollen. Dette er virkelig ikke nødvendig. Du kan bare ta formannsvervet. Jeg kunne ikke bare ta formannsvervet, herre. Ifølge vedtektene paragraf 12, setning A, første ledd, så har ikke du lov til å bare si fra deg det vervet. Og ifølge samme paragraf, setning C, så kan kun styrevervet avvikles ved hjelp av alvorlig sykdom eller dødsfall. Fytti vakkeren, du har planlagt dette ned i minste detalj. I likhet med din snarlige død. Sorry. Ok, foran deg står nemlig en liten samling av de beste torturredskapene julekataloget Ellos hadde tilby. Vi starter med en aldri så liten, skal vi se, en Waldgensweiser Tempelhof. En sirkelsag med 1 million milliardomdreininger i minutter. Og minutter, det har du to av, før sagen treffer deg. Du vil samtidig bli truffet av denne afrikanske apartheid-laseren. Og du tenker deg at når du blir truffet av disse, så spruter blod overalt. Og jeg tenker du gruer deg, men den som gleder seg er Tore. Når blodet ditt, visste du forresten at haier kan lukte en dråpe blod i 100 liter vann? Ja, nå gleder du deg, tenker jeg. Ja, nei, nå gleder jeg meg så mye at du bare nesten blir nødt til å forlate rommet. Så da ikke du har noen sjanse til å unnslippe. Å, jeg er så ond! Gulltopp, jeg er så ond! Ja, din dyreplager! Ja, men nå går vi! Jeg er kjempeond! Og så slår jeg på torturredskapene. Sagbladet og laseren nærmet seg. Harald. Harald tenkte på alt han burde ha gjort. Det var kanskje ikke så lurt å bruke all fritiden sin på den fiktive agenten. Jo, det var verdt det. Nei om det. Men han tenkte jo også veldig mye på Gulltopp. Nå fikk han jo aldri gitt henne julestjernen. Den skinnende, blanke julestjernen. Julestjernen. Åh, julestjernen? Julestjernen? Harald fikk hånden sin inn i lommen, og han rettet julestjernen inn i laseren. Sagbladet bare føyt av gårde i enormt høy hastighet. Heldigvis så traff ikke pulsen hans, men døra og låsen på neste dør. Og vakta som stod utenfor det igjen. Ja, for sirkelsager er nemlig veldig skarpe. Så når dere har tenkt å skjære sirkelsager i to ved hjelp av sånne afrikanske lasere, sånn refleksjon med en liten ting som du har funnet på bakken, fordi du tilfeldigvis var ute og tisset fordi flyet ditt styrtet mens du var på en utklubb sammen med juteklubben din, ja, da må du alltid passe på å få hjelp av en voksen. Harald hadde kommet seg løs fra tauene. Fri! Han var smart, han. Han sprang så fort han kunne mot stua. Så derfor så tar vi en titt på hva som skjedde med mennene i fangenskap. Det var skikkelig
skikkelig lumpet av de andre å ta dem til fange. Og det var skikkelig trist å være fange. Men inne hos noen av dem så begynte det å spire en liten tanke. Er ikke tradisjonell julefeiring med alle dens krav og rutiner også et fengsel? Altså, en kidnapping er en kidnapping, men det trenger jo ikke å ødelegge julestemningen for det. Og dessuten så hadde vi jo lovet dem tapas.